Velkommen til Elbilforeningens aller første høsttest. Bak meg her ser dere 4 flotte kolleger og 5 testbiler som hver på sin måte er aktuelle for familien. Bilene vi har med i testen, det er Volkswagen ID4 GTX, det er Hyundai Ioniq 5, det er Tesla Model Y, det er Audi Q4 e-tron Quattro og det er Ford Mustang Mach-E. Vi snakker bil til 500 000 kroner og oppover, med firehjulsdrift og masse plass, og vi har testet alt du egentlig trenger å vite om dem. Dekkdimensjon og vekt har betydning for hvor langt en bil ruller, akkurat som hver føre- og kjørestil. Kontrollværing av biler er derfor en naturlig øvelse i våre tester. Først ser vi på strømforbruk ved kjøring på våt motorvei i noen få plussgrader. Gjennomsnittsfart er helt vesentlig for strømforbruk. Rushtrafikken i Kristiansand ødelegger dagens data, og derfor baserer vi analysen av første dag på 265 km fra Drammensområdet til Lillesand. Ganske tidlig på turen blir det tydelig hvilke av bilene som bruker mest og minst strøm. Elbilforeningens ladebrikke er som vanlig med på turen. I løpet av testen gjennomfører vi 3 skikkelige tester på lynlading, i tillegg til litt klassisk klattlading. Jevnt over lader vi til 80% som vanlig, men i noen tilfeller lar vi også bilene gå forbi dette nivået, dersom vi ikke skaper kø for andre elbilister. Resultatene dokumenteres naturligvis løpende gjennom hele testen. Samtlige 5 biler gjør en god jobb underveis, men det er samtidig forskjeller det kan være greit å være klar over når du skal velge din bil. Både når det gjelder strømforbruk og lading, og alle de andre egenskapene vi ser på i denne store testen. Elbil og tilhenger var i en årrekke et problem, og mange av våre medlemmer savnet det. Nå kommer stadig flere modeller med tilhengerfeste, og vi tester selvfølgelig for deg. Bak her ser dere disse bilene, Ford Mustang Mach-E som kan trekke 750 kg, som er minst i følge. ID4 og Q4 e-tron kan trekke 1200 med firehjulsdrift, og du har da kongen i feltet her, som er Hyundai Ioniq 5 med 1600. Det er likt som Tesla Model Y, som dessverre ikke hadde fått krok i tiden til testen som vi gjør nå. Så skal vi se hvor godt det fungerer. Som ikke rakk å få tilhengerfeste i tide til testen. Det er Tesla Model Y, og den er typegodkjent for å trekke 1600 kg. Det er det samme som Hyundai Ioniq 5, som vi også har med her, som var i stand til å trekke og som fikk en tilhenger. Og så hadde vi da Audi Q4 e-tron Quattro, som også kan trekke 1200, i likhet med Volkswagen ID4 GTX. Minst i følge her er Ford Mustang Mach-E, som kan trekke 750, og dermed så lastet vi opp alle hengerne med det før vi kjørte en testrute på ca. 60 km i området mellom Vigeland, Lyngdal og Spangereid på litt tyngre veier. Nå ble ikke snitthastigheten så veldig høy, så vi fikk en fullt realistisk test. Men vi fikk sett litt på hva merforbruket av strøm ble ved bruk av en ganske liten tilhenger. Generelt sett så har vi lært over tid at jo mer vogna stikker ut bak bilen, jo mer luftmotstand og jo mer økt forbruk får du. Og så er jo disse bilene jevnt over motorsterke, som gjør at og med den relative tyngden de har, så skal det en del til for at en tilhenger føles veldig bak bilen. Så de 4 hengerne, de var lette å trekke rundt den runden. Og nå har jeg ikke regnet prosentvis på forbruksøkningen da, men det er hengere du kan taue langt med de bilene som vi har med oss her. Så grunnen til at vi valgte de såpass små hengere var jo da at den Mustangen, som da dessverre kommer med litt for lite tilhengervekt etter min mening, ser ikke helt hvorfor den skal være så snau.
Nå har vi også sett at tilsvarende store biler som eksempelvis Polestar 2, som vi brukte til campingvogntest i sommer, den trekker 1500, og vi kjørte 2000 km med den, hele familien. Det gikk helt fint, og vi vet jo at veldig mange måtte la elbilen stå tidligere fordi bilen ikke kunne trekke. Det tallet har heldigvis falt i takt med at stadig flere elbiler kan trekke, og det er bra, og vi har også mast på produsentene for at de skulle gi den muligheten. Du kjøper en bil som du gjerne vil skal dekke de behovene du har i hverdagen, og da kan tilhengeren være det som gjør at hverdagen går opp. Så de hengerne vi trakk nå er typiske hverdagshengere, som opp til 750 kilo, som gjerne kan trekkes på vanlig B-førerkort, mens tyngre tilhengere, som da andre elbiler kan trekke, der må du gjerne opp på B96 eller BE-førerkort, som krever førerprøve. Dette blir jo den råeste testen vi noen gang har gjort i Norsk Elbilforening. Nå har vi tatt med alle 5 bilene på en bane. Det er faktisk helt ny bane her på Sør-Vestlandet, i Hauge i Dalane. Motorsportsenter Norway heter det. Her skal vi teste ut det verste eller det beste som finnes i bilene. Kan være veldig nyttig for deg å vite når du er i ekstreme situasjoner, eller for eksempel på vinterføre. Ta meg en tur, jeg. Audi er første bil ut på banen. I dag er det skikkelig vått på banen. Vi får ikke kjørt helt ideelt her, men poenget er at vi får sett hvordan bilene oppfører seg i ekstreme situasjoner, noe som på en måte her kan være vinterføre for oss. Audien er ganske sportslig oppsatt. Du merker at de har lyst til at du skal ha det gøy her. Når du gir på gass, så kommer rumpa veldig enkelt å manøvrere. Bilen her kan du styre egentlig mye med gasspedalen. Ellers så merker man at motoren holder igjen på effekt, selv om vi har slått av en del systemer her. Så hvis den synes at du mister kontroll, så slår den av motoreffekt. Generelt sett så er bilen her veldig enkel å manøvrere, altså. Han forteller veldig godt hva du gjør. Veksler mellom under- og overstyring etter hvert som du går av på gassen. Nå kjører vi ut av en lang sving her med vann over banen. Føler egentlig ganske trygghet der når man kjører, altså. Men som du ser, her kommer det med ræva hvis du vil. Styrefølelsen og rattutvekslinga liker jeg veldig godt på den bilen her. Egentlig så sier den her akkurat det samme som man gjør på veien. Han føles ganske sportslig på veien også. Passe stiv, passe responsiv og litt småmorsom å kjøre. Da er vi i Mustang. Her kjører vi den på utemmet og fjerner antispinn. Førsteinntrykket er at bilen føles ganske lett og ganske kvikk. Veldig bra gasspedalrespons på den. Ganske artig bil, faktisk. Han bærer utemmet med retta, men man merker at han struper veldig på effekten når han føler at du gir for mye gass. Du får leika deg med det, men han sørger for at du ikke gjør noe dumt. Han er litt mer nervøs enn Audien. Du må jobbe litt mer med den. Han går og stusser litt på indre bakhjul. Det er den eneste bilen som gjør det. Når du bremser med den bilen her, så er det veldig vanskelig å dosere dem, for de tar veldig brått. Men de som har kjøpt seg en Mustang med både tohjulstrekk, men det her er firehjulstrekkeren, de kan ha det gøy på vinteren. Da sitter vi i Hyundai Ioniq 5. Framstår ikke spesielt sportslig, men faktum er at han er ganske kvikk når du trår på pedalen. Ganske nøytral å kjøre også.
På lik linje med Audien så kan du justere egentlig litt over- og understyring med gasspedalen. Og han føles faktisk sprekere, god del mjukere, og hele framferden jo egentlig litt mer i det komfortable hjørnet, og ikke sportslige. Du kan gi på ganske mye i svinger og sånn her, og her skjer det egentlig ingenting. Gir ganske høy selvtillit for de bak rattet, og alt føles veldig trygt, og det går egentlig overraskende fort, altså. Denne her framstår som en veldig trygg bil med bra med power, som kan ha tilløp til morsomt hvis du vil. Nå skal vi ta klassikertesten. Akselerasjon rett fram. Alle 5 bilene står linet opp her. Venter bare på klarsignal. Og der drar vi av gårde. Teslaen går først, og Ionicen kommer etter, ganske kjapt der. Det ble jo en helt klar førsteplass her. Jeg ikke sikker på de andre, men det ser dere på videoen. Tesla Model Y definitivt den raskeste i gjengen her, har mest effekt. Den har mye mindre vekt faktisk, og har de breieste dekka her. Så det gjør jo at han skal på en måte ha ganske bra grep, og han veldig responsiv på gassen. Her det bare å mate på, du føler liksom ikke at han hindrer deg noe særlig heller. Kjører du med lite gass inn i svingen, så den understyrt. Går du på litt, så kommer rumpa veldig sånn mjukt og fint, veldig enkelt å holde kontroll på. Styringen utrolig tett og responsiv, og fjæringen jo ganske stiv på den bilen her. Det vel kanskje den stiveste i testen. På motorvei og vanlig vei så kan den bilen her virke både litt nervøs og egentlig hakket for stiv. På banen her så føles jo dette her helt rett. Men som en vinterbil og faktisk litt morobil så det her klart den mest letthåndterlige og morsomme bilen i det knippet vi har med oss her sånn. GTX det sportslige firehjulstrekk-alternativet for ID4, men i den testen her så det komfortmesteren. Man sitter desidert best i mjuke stoler her, og oppsettet helt annerledes på drivverket enn konsernsøster Audi, som den faktisk deler motor og understell med. ESP-systemer og sånn trår mye tidligere inn, og han på langt nær så tail-happy som den andre bilen. Hvis du skal ha en trygg bil, så ønsker du egentlig svak understyring. Det det du får her. Den bilen her understyrer til enhver tid. Du kan gi gass i svinger og sånn, men det vil ikke skje all verden her. Man merker jo veldig godt også at hvis du prøver å gå på inn i sving og sånn, så holder den igjen effekten ganske markant. Da har vi vært og kjørt alle bilene på banen, og vi har en slags konklusjon. Dette her kanskje den kjedeligste bilen du kan kjøre på veien, altså ID4 GTX, men oppfører seg utrolig trygt. Dette her var faktisk dagens overraskelse. Ioniq 5, den kjører mykt, komfortabelt, men også veldig rask rundt den banen, veldig kvikk bil, og den som kanskje nesten gikk fortest. Og så har vi dagens beste, som faktisk Tesla Model Y. Kanskje ikke noen overraskelse. 450 hestedrøyt, den letteste bilen, de breiste hjula. Utrolig gassrespons, utrolig rattrespons, nesten som en liten go-kart. Veldig villig og veldig enkel å styre både med over- og understyring. Rett og slett skikkelig gøyal på banen. Om det konklusjonen vår etter vi har kjørt mange dager på veien, det får du se senere.
årets høsttest har vi tatt med oss 5 av de mest populære familiebilene i Norge. Vi ser spesielt på bakseteløsninger, bagasjerom og frunk. Og gjett om det er store forskjeller. På ID4 så har du en todelt seterygg med skiluke. I tillegg har du todelt gulv, som Audun kan bli levert med. Da får du ikke flatt gulv og litt høyere lasteterskel her. Som du ser her så er det dessverre ingen frunk på ID4. Som du ser, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bager igjen her. I ID4 er det ganske romslig plass i baksetet. Vi har egen klimasone her nede med 2 USB-C-innganger, fine lommer på seteryggene, men litt lite plass til beina under setene. Midtarmlene med 2 koppholdere, litt dårlig sidestøtte til meg, 2 Isofix bak og 1 foran. Ioniq 5 har egentlig ganske grunt bagasjeromsgulv. Her er det egentlig fint lite plass under gulvet, men du får plass til ladekabel. Som du ser her så har du også justerbar seterygg, men alt felles ned manuelt. Og nesten flatt gulv. Her er det flere ting med Ionicen. Her er jo setene justerbare. Vi har ikke satt de sånn at bagasjerommet har blitt størst, men vi har satt de sånn at det går an å sitte i baksetene. Ioniq 5 har et lite rom foran. Det er knapt nok plass til noen ladekabler. Bestiller du tohjulstrekkeren så får du 40 liter. Her er det 20. Og så er det da 5 bager som står igjen på plassen. Yes, da har vi skyvd setene fram så langt det går. Og da er det bare 3 bager igjen som ble på utsida her. Jeg er 1,82 og sitter fortsatt ganske ok bak her, så lenge personen foran er forholdsvis lav. Veldig romslig i Ioniq 5. Ikke noe egen klimasone, men ventilasjon på sidene. 2 USB-innganger. Og her har du selvfølgelig også koppholdere, men det som er litt kult med Ioniq er at du kan justere seteryggen veldig mye, og hele seteputa justeres elektrisk. Du har varme i setene, 2 Isofix bak, ingen foran. Audien i testen, den har bare todelt bakseterygg, men kan bestilles med 3. Den kan også bestilles med dobbelt gulv, det har ikke den her. Du kan ta av det her for å ha bedre plass, og så har du en liten luke til ladekabelen her. Her er det også en basskasse. Manuelt nedfellbare seterygger. Enkelt og greit. Hattehylla var litt skjevt festet, så vi fikk ikke lukket bagasjerommet først. Men nå er det lukket, og det er 5 bager som ikke fikk plass. Og på denne bilen er det ingen frunk. Romslig også i Audi Q4 e-tron. Det er litt liten plass til beina under setene foran her også. Klimasone med temperaturstyring, 2 USB-C-innganger og 12 volts uttak. Her har du Isofix i begge baksetene og forsetene. Ingen koppholdere i den varianten her sånn, men jeg sitter godt i den bilen her, selv om jeg er 1,89, og det her er Sportback-utgaven, altså kupéen. Mustangen har bare todelt bakseterygg, men med norskpatentert skiluke. Med manuell nedfellbar bakseterygg, og med testens minste bagasjerom, men med mulighet til å senke 10 cm ned. Da er makke 1 full, og som du ser så er det 7 bager som ikke fikk plass. Men husk, på den her så har du 100 liter frunk foran. Romslig også i Ford Mustang Mach-E. Klimaanlegg bak med 1 USB og 1 USB-C-inngang. Og så har du 2 Isofix-seter bak, ingen foran, 2 koppholdere. Helt flatt gulv, det er det faktisk i de 3 foregående bilene også. Teslaen har tredelt elektrisk bakseterygg, pluss en kjempestor plass under, med plass til ganske mye, blant annet 2 store bager, pluss en liten plass her. Ifølge Tesla så er frunken på 117 liter, og vi synes Tesla har testens enkleste panseråpning.
Teslaen jo plassmesteren i den testen her. Sjekk all den bagasjen. Vi hadde faktisk ikke mer bagger med oss, og husk at du har 117 liter foran også. I Tesla Model Y det romslig, det god plass til beina, klimaanlegg, ikke temperaturstyring, 2 USB-C-innganger. Og så her det et par koppholdere, og for meg som litt lang, så det ordentlig at du kan justere seteryggen i 3 trinn. Det en plassmester i den testen her, det Tesla Model Y. Den helt enorm. Den fikk plass til alle våre bagger, sekker og kasser. Allikevel så var det også ledig i den 117 liter store Frunken. Dessverre så har ikke den noen festemuligheter. Den har heller ikke noe nett til bagasje som kan hindre den å gå forover. Og den har heller ikke noe bagasjeromstildekking. Dessuten så har den bare nyttelast på 371 kilo. Har du 5 voksne i den bilen, så kan du rett og slett ikke ha med deg noe bagasje. Hyundai Ioniq 5 også veldig fleksibel, kan potensielt ha med seg mye. Den har også veldig lav nyttelast, akkurat det samme som Tesla. Hvis du skal laste mye, og du vil laste sikkert, så det egentlig Audi Q4 e-tron og Volkswagen ID4 som bilen for deg. De har en nyttelast på respektive 475 kilo og 450, og har rikelig med lasteøgler, og de kan også utstyres med nett fremover til passasjerdelen. Forden havner litt midt imellom. Den har et ganske lite bagasjerom, men faktisk ganske bra nyttelast, og den har en stor frunk. Så ikke avskriv den bilen helt. Nå skal vi se litt på infotainment-systemet i de ulike bilene. Akkurat nå så finner jeg meg i en Ioniq 5, og den har 2 skjermer foran som du får all informasjonen på. Den skjermen seg selv fine og ryddige, der får du all informasjonen du skal ha. Det også fine funksjoner som at hvis du blinker til høyre, så skrur du på seg et kamera i retningen du skal, som viser blindsona di. Men de har valgt en sånn merkelig trio av at du har touchscreen, du har fysiske knapper, og du har i tillegg sånn touchknapper. Så her har du veldig mange ulike lag, og i tillegg så navigasjonssystemet veldig klønete å bruke. Så for meg så blir det her veldig forvirrende, og ikke spesielt bra. Da setter vi Audi Q4 e-tron. Her har du en slags hybridløsning av skjermer og knapper, så det litt for både de moderne og de litt mer klassiske sjåførene. Du har temperaturstyring på fysiske knapper og også lyssystemet. Men for å navigere i radioen og slikt og kart, så har du en større skjerm som fungerer fint og responsiv og rask. I tillegg til det så har du vanlig speedometer foran øynene dine, der du kan få opp kartet og alt mulig slags informasjon du vil ha. Her synes jeg Audi har levert bra. De har funnet en god hybrid. Alt i alt noe av det bedre, om ikke det beste vi har sett i testen. Da setter jeg i Ford Mustang Mach-E. Her har du en stor iPad-lignende skjerm midt på, og så har du en litt mindre display rett foran deg. Det fungerer veldig godt. Det intuitivt og enkelt å bruke. Du har det med en stor skjerm, det fint å se hvor man skal kjøre ned. Og i tillegg med den lille rett foran ansiktet, så det greit å se ned på at man holder fartsgrensen av hvor man skal kjøre henne. Radioen litt vanskelig å bruke, men det blir litt pirk. Jeg synes det kjempebra fra Ford. Da setter vi i Volkswagen ID4, og i motsetning til Ioniq 5 og Ford Mach-E, så har den her faktisk et voice command-funksjon som fungerer sånn høvelig greit. Litt klønete å bruke, men det går, og den forstår norsk. Her har du stor skjerm i midtkonsollen, du har en litt mindre foran rattet litt, og de har i tillegg et head-up display, på samme måte som Ioniq 5 har. Fint og greit og oversiktlig, men det ganske treigt, så hvis du skal for eksempel panorere på kartet, så tar det lang tid. Jeg synes heller ikke det spesielt intuitivt å bruke, selv om oversikten grei. Så det ikke alltid så lett å vite hvordan du skal navigere deg i det systemet her. Helt midt på treet fra Volkswagen. Da setter vi Tesla Model Y.
Her har du ingen skjerm rett foran deg, men du har en veldig stor skjerm som ligger horisontalt midt på. Der har du all informasjonen du trenger. Du har et par små knotter på rattet som betjenes alt etter hva slags funksjon du er inne på skjermen. Jeg synes det her fungerer veldig fint. Det er litt uvant å se til høyre når du skal se fartsmåleren, men når du blir vant til det, så fungerer det her kjempebra. Det er en veldig rask og enkel skjerm å bruke, så for meg så er det her så bra man får det i dagens bilverden. Høsttesten startet i praksis i Lier utenfor Drammen med en kjapp ladeøkt før turen videre sørover langs E18 til Lillesand, en strekning på 265 km. Derfra videre til Vigeland og tilhengertest før rundt av dagen i Flekkefjord. Dag 2 startet fra Flekkefjord med en kjapp stopp for å lade litt på Sira, før turen videre til Motorsenter Norway og banetesting. Da vi var klare der, kjørte vi tilbake igjen til Moi via en flott landveisetappe og litt lading før turen opp til Suleskar i ca. 1000 meters høyde. Og etter hvert bestemmelsesstedet Rystad i Setesdal. Dag 3 startet i strålende solskinn i Setesdal. Vi la turen om dalen over en fin fjellpassasje via Halvbjørnsekken, og så videre til en ladeøkt på Høydalsmo. Derfra i videre følge retning Lier og hovedstadsområdet. Totalt sett tilbakela vi omtrent 1000 km, hvorav ca. 730 ble målt i strømforbruk. Vi nærmer oss testens veis ende og står nå og lader litt for siste gang på Høydalsmo, Jantis ladestasjon der. Vi har kjørt langt og fått et godt innblikk i hvordan bilenes forbruksprofil er. Det er ingen tvil om at Tesla Model Y og Hyundai Ioniq 5 er de klart mest effektive bilene her. Det er også de letteste. De tre andre er vesentlig tyngre og bruker også vesentlig mer strøm under alle forhold. Når det gjelder lading, så er det ingen tvil om at Hyundai Ioniq har skilt seg ut som den raskeste. Den imponerer ikke, men den er klart raskere enn de andre. Etter den så er i prinsippet Tesla Model Y, men som ikke har fått ut sitt aller beste her. Og så ligger de andre jevnt omtrent der de skal være. De har en maks ladehastighet på 125 kW. Førsteplassen for meg i dag ble Tesla. Tesla Model Y. Tesla Model Y. Kjøreegenskapene synes jeg er veldig bra på den. På grunn av kjørbarheten og masse plass. Da har du masse plass, og det er til en veldig god pris. Dette ble mye vanskeligere enn jeg hadde trodd. Mitt førstevalg blir Audi Q4. Audi er førstevalget mitt. Den er utrolig god å kjøre. Det er en helt gjennomarbeidet bil. På andre valg så tar jeg Volkswagen ID4. Nummer 2. Når det gjelder andreplassen i dag, så får Audi den. Hva blir nummer 2? Audi Q4. Audi Q4 e-tron Quattro. Veldig generell, veldig komfortabel bil. Den er deilig, støysvak og komfortabel, og har en klasse over seg. Nummer 2, det blir faktisk, og veldig uventet for meg selv, Ioniq 5. Utrolig bra understell, har veldig mange bra løsninger. Nummer 3 for meg er Ford Mach-E. Mustang. Den leverer godt på rekkevidde. Bra infotainmentsystem og veldig komfortabel å kjøre. Er selvfølgelig litt for trang, men jeg trenger ikke så mye plass. Sist så må det bli Tesla Model Y. Nummer 3 blir Hyundai Ioniq 5, for den er stor og komfortabel og familievennlig. Når det gjelder tredjeplassen så blir det ID4. Jeg synes den virker litt sånn billigere innvendig. Den er ikke så stabil, den blir litt mer vinglete for meg.